[10:07:28]: Mitt spørsmål går til forsvarsministeren. Han har nemlig vært på handletur i utlandet og dratt kredittkortet i lokal valuta, og det kan være risikabelt, som vi vet. Det kommer fram i budsjettet at totalkostnaden for F-35-kampflyene nå er ventet å bli 98,8 milliarder kroner. Det er altså 20 milliarder kroner mer enn den styringsrammen som Stortinget har lagt til grunn. 10 milliarder mer enn kostnadsrammen som regjeringen har vært klar på at de ikke skulle bryte med. Vi har altså en gigantisk kostnadssprekk på gang hvis de beregningene regjeringen nå legger til grunn for utviklingen i dollarkursen er riktig. Det er en regning som regjeringen tidligere har forutsatt skulle tas innenfor forsvarsbudsjettet, og som dermed setter hele diskusjonen om langtidsplanen for forsvaret i et helt annet lys, president, og som gjør at spørsmålet om hvordan disse kostnadene skal håndteres, hvor det skal kuttes for å dekke denne gigantiske kostnadssprekken, og klokskapen i at stortingsflertallet, på tross av gjentatte advarsler om at dette kunne skje, så sent som i fjor høst kjøpte 6 nye fly, må på dagsorden. I et brev til Kontroll- og konstitusjonskomiteen 17. juni 2019 så avviste forsvarsministeren at det lå an til noe kostnadssprekk på F-35. Da kunne han fortelle oss, citat, det er først når et prosjekt har en overskridelse utover Stortingets vedtatte kostnadsramme at det vil kunne omtales som en kostnadssprekk. Vel, president, nå har han selv lagt fram et budsjett hvor beregningene tyder på at vi kan få en overskridelse utover Stortingets vedtatte kostnadsramme. Og da er spørsmålet om forsvarsministeren nå vil omtale dette som en kostnadssprekk. Statsråd Frank Bakke-Jensen. Takk skal du ha, president. Først må jeg, president, få lov å si at det var jo de rødgrønne med Lysbakken i regjering som reiste ut og la igjen kredittkortet der, altså kampflyanskaffelsen er vedtatt i 2012. Da også må jeg også få lov å si at kampflyanskaffelsen som sådan har ingen kostnadssprekk. I forhold til de prognosene som var lagt, de planene som var lagt, så er den faktisk en 7-8 milliard billigere. Men representanten har helt rett i at valuta gir oss en utfordring med en svak krona over lengre tid. Kostnadsestimatet som er beskrevet i budsjettet har sin årsak i en sterk svekka krone i forhold til den valutakursen som lå til grunn for kostnadsrammen i 2012. Siden 2015 har vi altså sett en betydelig svekka krone i forhold til amerikanske dollar, og vi rapporterte om det første gangen i 2016-budsjettet. For å kunne se det her, president, så er det et objektivt bilde av utviklingen, så har vi brukt den samme metodikken hele tiden, den som ble vedtatt i 2012 for å så, ha fokus på valutakursen. Og da kostnadsberegningen i 2021-budsjettet ble hentet inn i mars 2020, så var valutamarkedet sterkt preget av koronaepidemien. Det er sånn, president, at vi har variasjoner på pluss minus 1,5 milliard, altså et underskudd på 1,5 milliard, og vi har gått i null i måneden etter april, når vi har satt kostnadene mot valutaen. Vi har sagt at vi hele tiden har fokus på det, vi viser også at vi kommuniserer det, presenterer det for Stortinget, sånn at Stortinget også skal være klar over det, og så har vi sagt at vi på den valutadelen har en dialog med Finansdepartementet der vi skal komme tilbake med en løsning på de problemene. Men det viktigste her, president, er at det her er ikke noe som er kommet brått på. Det er altså en metodikk som har vært allmenn enighet om siden 2012, og vi har så rapportert på det kontinuerlig siden vi kom i regjering. Lysbakken. Ja, president, la meg for det første få si at det den rødgrønne regjeringen gjorde var jo svært klokt, fordi det regjeringen la opp til den gangen var at kampflyanskaffelsen skulle gjøres stykkevis, sånn at Stortinget kjøpte flyene enkeltvis, nettopp sånn at det skulle være rom for å ta hensyn til utviklingen i kostnadsbildet. Så jeg er godt kjent med forsvarsministeren sitt utgangspunkt for hvordan en beregner valutasvingninger, president, for det var jo utgangspunktet nettopp for den dialogen som var mellom kontrollkomiteen
og forsvarsministeren sommeren 2019 etter en rekke avsløringer om dette i Bergenstidene. Og da meldte jo statsråden at han fant det akseptabelt å videreføre den gjeldende metoden for valutaanslag. Det er gjort, og det var jo grunnlaget for at Stortinget senest i fjor høst bestilte 6 nye fly, som med de tallene vi nå har på bordet, må ses på som en særs uklok beslutning, president. Mener statsråden at han utstyrte Stortinget med et godt nok beslutningsgrunnlag, og når ble han selv klar over den kostnadsprekken som han nå har formidlet muligheten for i budsjettet? Det er betydelig overskridelse på taletid i spørretimen, så presidenten minner om at taletiden er 1 minutt. Statsråd Bakke-Jensen? Ja, president, vi har altså rapportert på utviklingen på svak kronekurs. Vi svarte i kontroll- og konstitusjonskommunen med det vi visste da, med de prognoser som var da. Vi har rapportert i budsjettet nå med det vi visste i mars og det vi vet nå. Beslutningen om også bestille de 6 siste kampflyene, president, de er gjort, ikke primært på valutakurs, de er gjort for at sikkerhetsutfordringen er annerledes, og de vurderingene som er gjort for å bygge et forsvar som gir oss den tryggheten vi trenger i en vanskelig tid, tilsier at vi er avhengig av også de 6 siste flyene. Så har vi sagt at vi skal gjøre de prioriteringene som trengs, men det bør ikke være ukjent for representant Lysbakken, president, at når man gjør et vedtak i 2012, så kan både sikkerhetssituasjonen, sikkerhetsomgivelsene, valutakurs og andre prioriteringer i forsvaret gjør at man må justere på ting. Vi har sagt at vi skal komme med en ordning som tar vare på det her. Lysbakken. President, jeg beklager at jeg beveget meg utenfor styringsrammen for taltiden. Det skal ikke gjenta seg. Det som har vært forutsetningen til nå, og det vil jeg gjerne at forsvarsministeren nå bekrefter eller avkrefter, det er at kommer det overskridelser på kampflykjøpet, så må det dekkes innenfor forsvaret sitt budsjett. Nå kan vi også snakke om ikke bare overskridelser, men potensielt enorme overskridelser i årene som kommer. I langtidsplanen så står det følgende, jeg siterer: «En svekket norsk krone kan føre til at prosjekter blir dyrere enn planlagt. Konsekvenser av dette kan være utsettelser i gjennomføringen og eller endret omfang ambisjon i prosjektet.» Men ellers har jo ikke regjeringen gitt noen som helst slags føringer i langtidsplanen for hva av de investeringene regjeringen ser for seg som vil måtte kuttes eller ikke gjennomføres. Frykten i forsvaret og frykten min er jo at Hæren og Sjøforsvaret vil bli sittende igjen med regningen for kampflyene. Og da er det sikkerhetspolitiske regnskapet dårlig, president, for det hadde vært klokere å ha færre fly og kunne investere mer i Hær og Sjøforsvar. Statsråd Bakke-Jensen? Ja, president. Prognosen på det innleggene representanten Lysbakken har gjort her tilsier jo at han vil overskride taletiden ganske raskt igjen. Prognoser er prognoser. Forsvaret handler mye i fremmed valuta. Når Lysbakken sier at det her vil gå ut over her, nei, hvis vi skal se her for seg selv, så er jo også valutaen euro som vi muligens skal kjøpe, eller sørkoreansk valuta som vi muligens skal kjøpe stridsvogn i, også en utfordring med en svak krona. Det tilsier at det blir dyrere enn vi i utgangspunktet kanskje hadde en prognose på for 2, 3 eller 4 år siden. Forsvaret har alltid måttet ta hensyn til valutasvingninger. Og så, president, har vi sagt at nå med en svak kronekurs over så lang tid, så er det her en utfordring som er større. Det har vi rapportert på hele tiden, og vi har sagt at vi er i dialog med finans og se en eller annen løsning på det. Men valutasvingninger, euro, amerikanske dollar, svenske kroner, er ikke ukjent for forsvaret, president. Lysbakken. President, men denne ekstra store valutautfordringen har forsvarsministeren styrt Norge inn i med åpne øyne, i stedet for å utsette kjøp av de 6 siste flyene i fjor høst. Og da må forsvarsministeren svare på følgende spørsmål. Skal disse overskridelsene dekkes innenfor forsvaret sitt budsjett, med de konsekvensene det vil få for Hæren og Sjøforsvaret, eller har regjeringen tenkt å sende regningen til et annet sted? Statsråd Bakke-Jensen? Ja, president, som representant Lysbakken er vel kjent med, så er altså forsvarsbudsjettet en del av statsbudsjettet. Så svaret det er jo at det må dekkes over statsbudsjettet. Så gjør vi forhandling og presenterer et statsbudsjett hvert år, der vi også hensyn tar de her tingene. Det er rapportert i hvert eneste statsbudsjett, det er rapportert på forsvarsbudsjettet hvert år, hvordan tilstanden er. Dette er, president, ikke noe nytt. Vi er enige om at en svak krona gir oss utfordringer når vi skal handle dyrt materiell i utlandet.
det være seg uansett hvilken valuta det snakker om. Og så har vi sagt at vi har rapportert på det, vi har synliggjort utfordringer, og vi skal justere for det her. Det skal tas innenfor statsbudsjettet, og så er det forhandlingen på de, hvert enkelt budsjett som tilsier, som forteller hva vi kan gjøre. Hittil, president, så har vi altså levert på alt vi har lovt når det gjelder forsvarsbudsjettet, siden vi kom i regjering i 2013. Hver krona vi har lovt vi skulle bruke, har vi levert i statsbudsjettet.